Opprinnelig har indie-sjangeren kanskje vært assosiert med pannelugg I øynene, trangolabukser, blikket I skotupene. Nå har sjangeren tatt steget opp av øvingslokalets liksom kjellemørke og blitt en veldig toneangivende del av populærkulturen. Samtlige av de nominerte har gjennom hardt arbeid og veldig rett og slett sterke musikalske uttrykk klart å lage fantastiske plater. De nominerte her. De nominerte I kategorien Indie Frøkedal for Hold On Dreamer. Hilma Nikolaisen for Puzzler. Jenny Wahl for Blood Bitch. The Switch for The Switch Album. Vilde Tuv for Det meg. I skjerven. Vinneren er The Switch! Med sitt tredje album kan Oslo-bandet hente hjem sin aller første spellemann I kategorien Indie. The Switch album gitarbasert pop-rock av ypperste klasse. Hei sånn, alle sammen. Jøssenam. Ja, jeg hadde ikke forberedt meg I det hele tatt på det her. Jeg følte at vi var nominert I en klasse som hadde veldig, veldig høyt nivå. Jeg hadde virkelig ikke trodd det her. Jeg vil takke Christian Engfeldt som har vært med å produsere plata sammen med oss. Jeg har vært med på flere plater kanskje. Også Tore, vår trommeslager som ikke kunne være her I dag. Ole som lærte oss å spille inn plate, Ole Øvstedal altså. Og Revolver og alle som på Revolver hele tiden. Tusen takk. Må takke Lydrommet som har vært et annet hjem for oss I alle år og alle I Bangs & Brass. Mira, Ragna, Gudrun, Særish, Andreas og så videre. Venner og familie. Tusen takk!